lukte nu på ordet og lukte inn, og det vil vekke ditt triste sinn. Hvis du i dag tar ham i din bønn, da vil han kalle deg for sin sønn. Da vil du synge en jubelsang, da vil du høre en klokkeklang som ringer budskap om fred på jord. Om du er liten, om du er stor, du er velkommen, ja kom som du er. Hør klokken ringe, nu er han nær. Ja, kom bare nærmere, kjære venner, og hør hans budskap. For slik har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den eneste. Jeg kutter til, la oss selv få med musikk. Det er en måte på kontakt med dem på. Kan du se himmelen, den er så klar og blå, bare den er den så blinkende der på. Det er en gav i mye ham som vinner den. Det er en gav i mye ham som sier kan. Så la en sorg betyr i deg snakker da. Dere unge der nede ved døren, bare kom nærmere. Han har et ord til dere også. Hva ble kollekten i kveld? 10 kroner. Da blir vi mett i morgen også. Ikke vær bekymret for i morgen. Han er jo med oss. Vi strekker ikke til, Ina. Det må det være en måte å nå fram til dem på. Vi må vekke dem opp med. Thank you.
Hva er det du spiller? Slik så fanger sjeler, Lina. Vi må følge med tiden. Hør nå på ordet og lukte inn. Og det vil vekke ditt triste synd. Hvis du i dag tar ham med din bønn, da vil han kalle deg for sin sønn. Da vil du synge en jubelsang. Da vil du høre en klokkeklang som bringer budskap om fred på jord. Om du er liten, om du er stor, du er velkommen, ja kom som du er. Hør klokken ringer, nu er han nær. Kom her nærmere. Kanskje ord fra ham har noe å si dere også. Alle har en fører. Klokken din er deg. Et helt land hadde Hitler. Hel menneskehet har han. Hvem er best, tror du? Er dere fornøyd med føreren deres da? Er han sterk nok? Sterkere enn deg? Det skal ikke så mye til. Er han sterk nok? Hva mener du med det? Ikke noe spesielt. Men er du? Hva for noe? Er du sterk nok? Hva mener dere, unge venner? Dere må stille store krav til han som skal føre dere. Dere må være sikre på at hans vei er den rette. Men det er bare én som kjenner den rette veien. Bare én som vet hva han vil med dere alle sammen. Kjenner dere ham, spør jeg? Han vil gjerne lære dere å kjenne. Han vil ha dere ved sin side hele livet. Kjenner dere ikke ham, spør jeg? Ser du hva? Kanskje ikke, kjære venn. Jeg vil svært gjerne lære ham å kjenne. Vil du? Just da, vil du presentere for meg kanskje? Men klapp igjen saksa ditt nedglas, hør hva kisen har å si. Riktig, unge venn, riktig! Hør på han, det er det det kommer an på. Alle som vil, alle som tør, er velkomne på bedehuset i aften klokken 7. Og se at om den natten tar langt som tykker deg. Se han kommer alt som viner livet her for deg. Ta imot han, bli et vis på livets vei. Ta imot han, hør han kaller om og hei. Kjære venner, vi har en søster som vil vitne for oss i kveld. Vær så god. Før jeg fikk frelsen, levde jeg i synd. Men nå kan jeg stå her og fortelle alt sammen, for nå er jeg fri. Halleluja! Avbetaling, det blir jo dyrere. Ja. Men hvis jeg kjøper 7 stykker da? Ja, der kan vi nok komme til en orden. Da vi i den senere tid har fått store velsignede gaver gjennom kollekten, så ville vi gjerne på vegne av menighetens fedre få overrekke en gave til broder Gabrielsen, som nå skal føre Herrens ord videre til andre deler av landet. Vær så god. Tusen takk. Tusen takk. Takk. Er det ikke nydelig?
153 hester. Altså at jeg hadde klart å holde det hemmelig. Jeg fikk nesten sjokk, jeg. Den er jo alt for flott, men vi må jo bruke den, så blir de fornærmet på oss. Nå kan jeg selge den gamle bilen og kjøpe lyskastere. Å nei, Arne, ikke kjøpe lyskastere. Det er vel i grunnen ikke nødvendig, og vi får sikkert en masse vanskeligheter igjen. Jeg vet jeg har rett denne gangen også. Herrens ord er sterke nok til å nå frem, uten lyskastere. Hvis vi bruker dem riktig, kan vi forkynne Herrens ord enda bedre enn bare med musikk. Ord i seg selv har styrke. Men vi kan få menigheten til å konsentrere seg lettere ved å bruke lyskastere. Vi kan oppnå virkninger som ingen av forkynnerne har tenkt seg. Dette gjør deg altså bekymret. Ja. Legpredikanten kommer til å skape uro i sangen mitt. Madame. Vel, nå har jeg i hvert fall grunn til å være bekymret for dronningen. Ja. Sjakk. Ja, nå har du ikke stort du skulle sagt. Denne lille spirvippen avgjorde spillet. Slik er det også et samfunn med religionsfrihet. Der kan også en liten spirvipp felte hele spillet. Å, du er redan så god i næringen. Mente ikke det, vet du. Men du har vel ikke stor grunn til å frykte konkurranse? Ja? Han er ikke begynt å helbrede ennå. Han er vel bare en forløper som skal myke opp menigheten så den kan bli moden til å bli helbredet av disse predikantene som følger efter ham. Du arbeider etter en bestemt plan, ja. Vibeke Sagen må ha hjelp med en gang, nå som diagnosen er klar. Jeg må bytte plass på klinikken. Ja, vær så god. Vi har ventet dem. Takk. Ja, jeg har ikke så mye tid før jeg må ned i forretningen igjen. De behøver ikke bestille plass, doktor. Vi vil ikke ha Vibeke på galehus. Galehus? Det er en moderne nerveklinikk, ikke noe galehus. Vibekes lammelse er psykisk betinget. Ja, ja, jeg skjønner de mener det godt. Men hvorledes kan de være så sikre på at de har rett? En professor og overlegen ved klinikken er kommet frem til samme diagnosen. Det blir ikke noe av. Men tenk om du kunne hjelpe. Hva tror du folk vil si når de får høre at vi har sendt vår eneste datter på galehus? Tenker du ikke på forretningen? Forretning? Sagen, har de svært meget imot at jeg snakker litt med Vibeke? Nei, selvfølgelig ikke. Du behøver ikke liste deg. Jeg hører deg nok. Du har ikke sluttet å røke som en bada. Hva vil du jeg skal si da? Vil du kalle meg på galehus da? Hør nå her, lille venn. Jeg er ikke liten eller venn til noen. Forstår ikke. Du må komme under riktig behandling og bli frisk igjen. Men du må ville det selv. Men tror du ikke at jeg vil bli frisk?
Hvor svarer du ikke? Tror du ikke at jeg vil bli frisk? Vil du det? Er det dummeste jeg har til mitt liv? Tror du det er morsomt å sitte her i denne rullestolen? Nei, jeg tror ikke det er morsomt. Hva tror du da? Jeg tror at du ikke tør bli frisk. Du har lovet far ikke å påvirke meg. Gjør jeg det da? Hvor har du kommet hit da? For å snakke med en pen ung dame. I rullestol? Ja, i rullestol. Tror du jeg er lam for moros skyld? Nei. Jeg tror det er trass. Jeg hater deg! Nei, det får være nok nå, doktor Hermansen. Pappa, det var godt at du kom. Så. Ta det med ro. Nei, gå fra meg, pappa! Så. Jeg vil at de skal gå nå. Ja vel, Sagen. Kom hit da. Skal jeg vise deg noe rart? Kom hit da. Kom da. Skal du få leke med dukken min allikevel? Får jeg løfte opp dukken da? Han er ikke bare pappaen min, han er pappaen min også. Skjønner du det? Kom da, lille gutt. Kom, skal vi ut og leke tå. Kom du, kom du. Kom, ja. Åh, hun skadet knærne sine i den bilulykken. Hun fikk rett vann i knærne, det så. Ingen verre skade. Hun fikk sjokk. Men så skjedde det som er den egentlige årsaken til lammelsen. Hva var det? Hun fikk en bror. Du mener ikke at... Etter å ha vært enebarn i 15 år, følte hun seg plutselig satt helt utenfor. Og så ble hun lam, med vilje. Helt ubevisst. Hun føler en voldsom trang til å hevne seg på broren. Søsken kan da være sjalu på hverandre, men dette, det er jo sykt. Ja, det er sykt. Ved å være lam kan hun tviholde på farens omsorg og oppmerksomhet. Nei, dette blir for psykiatrisk for meg. Vi kaller det hysteri. Patologisk er det i hvert fall. Og nå vil du ha en spesialist til å snakke henne frisk igjen. Nettopp. Noe i likhet med ta din seng og gå. Får vi avisen til å skrive om oss? Kommer det enda flere folk? Omtale av møte, mener du? Det gjør de aldri i verden. Så meg som vi betaler for annonser, kunne vi gjerne få litt igjen. Forkynnelsen av Guds ord er hverken sensasjon eller stoff. Vi kunne synge og spille på torvet ettermiddag og invitere folk til møte. Da må vi ha polititillatelse. Da gjør vi det uten. Thank you.
Mathiasen. Kom hit litt. Sperre trafikken. Er det gitt dem lov til det? Til hva? Til å holde møte på Tarve. Nei. Hent den mannen til meg. Han? Ja. Du synger godt. Hent han. Bli med inn på kammeret. Ja vel, konstabel. Dere alle velkomne til bedehuset i kveld. Til mer sang og musikk. Bare ta den med rolig nå. Tore, rigg opp lyskasterne og gjør alt klart til i kveld. Så møtes vi til middag på pensjonat. God dag, herr politimester. God dag. Mitt navn er Arne Gabrielsen. De sperret trafikken. De burde kommet hit inn og bedt om lov til dette på forhånd. Selvfølgelig, herr politimester. Men jeg visste det faktisk ikke. Og det var ikke meningen at det skulle bli noe oppløp. Ja, jeg ville ikke legge vanskeligheter i veien for dem. Men slike møter på Tarve må anmeldes på forhånd. Ja, det var tankeløst av meg. Jeg kan bare be om tilgivelse. Ja, vi snakker ikke mer om det, Gabrielsen. Jeg måtte bare si det som det nå en gang er. Loven er udiskutabel. Selvfølgelig, herr politimester. Jeg kan bare takke deg for at de tolker det på en slik elegant og menneskelig måte. Det var en før dem som tolket loven like forstandig som dem. Og han vant en hel verdens respekt. Ja, vi snakker ikke mer om det, Gabrielsen. Som sagt... Jeg kan bare takke dem. Ja. Jeg er i tvil. Men jeg kjenner meg mer frimodig nå som jeg har lært dem å kjenne. De skulle ikke ha lyst til å komme på møte i dag eller i morgen. Jeg vet ikke... Hvis jeg får tid. Det ville være så betryggende, og jeg ville sette stor pris på det. De vet når Herren taler til oss, springer det ild ut av fjellene. Ja, selvfølgelig. Som sagt, hvis jeg får tid. Tid, herr politimester? Tid til det ene fornødne? Er det ikke rart at man alltid har så vanskelig for å finne tid til det viktigste her i livet? De også er velkommen. Jeg har tjeneste akkurat da. Møtet begynner klokken 7. Det stemmer. Ja, de taler med redaktør Lydersen. Hva? Hva er det de sier? Nei, men jøssen navn av mann. Man kan da ikke sende ut folk for å dekke et vekkelsesmøte. Hva? Det er ikke stoff. Gå i kirken, de mannen min. Sognepresten? Han er all right, han?
Denne får de jaggugge i dem. Vår avis har alltid vært våken for moderne strømninger i åndslivet. Redd? Hva i helsike skulle vi være redd for? Ja, hvem er det jeg snakker med? Hva? Nei, anonyme henvendelser tar vi ingen hensyn til. Altså, hold opp og snakke der, mann! Han ringte og inviterte meg til møtet sitt i kveld. Går du? Vel, takket for innbydelsen og svarte at du fikk vente. Han sa det hastet ikke, for han hadde tenkt å bli her en stund. Ja, takk, takk. Ja, ja. Jeg går en tur ut og trekker litt luft før jeg går og legger meg. Jeg blir ikke lenge hvis noen skulle ringe. Men vi slår telefonen over til deg når vi legger oss. Ja, fint. Natt. Ja, da. Natt. Han er mer opptatt av Vibeke enn du tror. Å, for en leges synspunkt er vel et interessant tilfelle. Og det er klart at han interesserer seg for sin pasient. Ikke bare som pasient. Nei, Helene. Har du nå tenkt å spleise de to sammen også nå, hm? Eller etter hvem jeg var. Vil dere skue ned i den fornedrelsens brønn som var mitt liv? Halleluja! Kom dere fast, venner. Dette er ingen solskinshistorie. Jeg har stått opp av den skitten jeg vasset rundt i. Stått opp, løftet av den hånd som støtter og løfter alt. Jeg vil vitne for dere, venner, hvor langt ned et menneske kan synke. Ned i det syndes mørke, hvor intet lys fra oven viser vei. Intet var for lavt for meg, venner. I det syndens mørke jeg befant meg. Med lastefull behov skydde jeg intet middel for å få dekket dem. Og hvilke last, og hvilke behov! Til og med narkotika! Ja, ja. Å ja, han er god! Å, jeg kom! Kveld, doktor. Nå, Tobiasen, stille i kveld. Ja. Dette møtet. Kikket så vidt innom der. Det var ikke helt fullt, men... Jeg tror jeg får ta en tur innom. Etter at jeg hadde kommet ut av fengselet og betalt min gjeld overfor samfunnet, ble mine øyne åpnet for den store salighet. Jeg var alene, uten venner. Og i min ensomhet søkte jeg til misjonen som førte meg til ham. Lov og takk! Hans navn er priset! Ja, halleluja! Hans navn er priset! Jeg gikk inn i saligheten! Jeg sto i stråleglansen! Lov og pris! Hans store navn! Som søker etter det ene fornødende. Til dere som ennå ikke er frelst. Kom til ham! Legg deres bekymringer på ham! Søk trøst hos ham som kan trøste! Kom til ham nå i kveld! I morgen kan det være for sent! Nå er han her. Frelser, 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 venn. Frelser, frelser.
sheriffen! Jeg orker ikke å leve sin lenger! Se! Han seiler! Enda en sjel vunnet for ham! Ja! La oss lovprise ham i jubelkor! Jeg roper la han komme inn til deg, ja, jeg roper la han komme inn til deg, inn til deg. Selv takk. Velkommen igjen. Ja. Velkommen igjen. Velkommen igjen. Takk, Gabrielsen. Takk. Kan jeg få lov å treffe dem igjen? Ja, så gjerne. Hva var navnet? Kåre Bakke. Velkommen igjen, Bakke. Velkommen igjen. Takk. Takk. Takk for dette. Jeg håper virkelig de kommer snart igjen. Selv takk. Lina, det er noe galt her. Noe galt? Virkningsfulle nok. Bare én sjel er fanget inn i kveld. Du har ingen grunn til å bebreide deg selv. Jeg synes du var storartet. Ja, men hun som fikk nåden i kveld var en alt for lett sjelfrelse. Hva er det du sier? Hun var som en moden frukt. Jeg har hørt at hun har vært gatepike her i byen i flere år. Nå er hun for gammel, og ingen har lyst på henne. Alle er like for Herren. Selvfølgelig alle er like, men ikke alle er like lett å fange inn til nåden. Nå har jeg det. Vet du hva vi gjør? Vi konsentrerer lyskasterne mot podiet. Så tar vi ut taklyset, velgmørkt i salen, så lyset bare blir på oss, akkurat som i teatret. Teatret? Ja. Nei, nå går du for langt. Jo, jeg vet jeg har rett. Jeg kjenner jeg har rett. Vi skal forkynne med effekt. Tore! Tore, kom her! Du, nå skal vi eksperimentere. I morgen så skal vi prøve å få lyskasterne høyere, konsentrere lyset ned mot midten av podiet, taklyset ut, velgmørkt i salen, bare lys på oss. Skal du forsøke det? Det prøver vi i morgen. Ja, fint. Så kommer de igjen på torsdag. Takk skal du ha. Siden det ikke er flere pasienter i formiddag, kan jeg få fri å gå til frisørdamen? Nå skal de i selskap. På møte. Møte? Det er den nye predikanten, vet du. Alle snakker om ham. Han skal være en meget stor personlighet. Det passer bra det, frøken Berge. Jeg skal bort på klinikken allikevel. Det er gjennomtrekk her. Er du sikker på at du vil gå på det møtet? Ja, da, mamma, gå da. Det kan være tre. Skjønt vær i dag. Og jeg så de var sterke grepet på møtet i går. Ja, vi skjønner. Vi er ikke vant til å gå på sånne møter. Men min mann ville absolutt at jeg skulle bli med, for han skulle skrive om det. Å, ja. Den predikanten var en fascinerende mann. Han skal ha vært helt fryktelig i sin tid. Særlig alle kvinnehistoriene hans. Men nå har han fått frelsen. Nå er det velsignelse for oss andre som søker nåden. Der kommer han jo. En må da si det er en charmerende mann, at han snakker godt. Ja. God morgen, mine damer. God morgen, herr Gabrielsen. Takk for i går. Takk selv. Takk for i går. Jeg så dere begge. Det var et herlig møte. Jo, takk for at de synes. Der har vi synderen.
Ja. Ja, det er min datter. Et vakkert ansikt, det lille jeg fikk se av det. De er da klar over at deres mann er litt av en sensasjon her i byen. Det er mulig, men det var da ikke meningen. Og visst var det det. La oss ikke forstille oss. Det jeg gjerne ville de skulle fortelle er hvordan han er privat. Si meg... hvordan er det, kjære frue, å være gift med en mann med så usedvanlige talenter? Jeg tror det er andre ting som betyr mer. Selvsagt, selvfølgelig. Men de vet, folk vil gjerne vite litt om berømtheders privatliv. Og? Er han så berømt? Fru Gabrielsen, glem ikke at pressen teller meget. Så vidt jeg har forstått, er det meget maktpåliggende for dere to å nå ut til flest mulig. Eller... Har jeg feil? Nei, de tar ikke feil, her, redaktør. Det er min mann, Anne Gabrielsen. Redaktør Lydersen? Ja, jeg vet jo hvem de er. Det var de som skrev om møtet i går. Da må jeg få komplimentere dem med en glimrende journalistikk. Ja, mange takk. Kanskje en uvanlig frisk sportslig form? Med appell til ungdommen? Ja, deres form er jo så temmelig, hva skal jeg si, fresk. Tror de Kristus var bundet av former? Nei, men dette med deres bevisste appell til rytmen. Forkynnelsen og ordet er det samme. Det er sanne, det evige. De mener ikke at det er noe urenslig i denne formen å få kontakt med ungdommen i dag? Nei, mente ikke å... Rytmen har appell til det innerste i oss, og er derfor et fullt berettiget middel til å fange sjeler. Jeg kan ikke få meg til å være uenig med dem. Jeg tror min mann mener at alle renslige midler er tillatt når det gjelder å få mennesker i tale, forutsatt at man vil formidle de evige sannheter. Men det er jo det redaktøren og jeg er enige om. Ja. Og se han kommer, han som tar bort alt som synger deg. Se han kommer, han som viser livets vei for deg. Ta imot ham, bli et lys på livets vei. Ta imot ham, hør han kaller nå på deg. Var det galt med de midlene jeg bruker? Du ser det at det starter å komme flere folk. Jo. Se på kollekten. Jeg synes ikke vi skulle bruke alle de pengene på oss selv. Ja, vi har et stort budsjett. Diettutgifter. Og vi trenger bensin. Du mener ikke at det sløser? Jo. Å nei. Nei, jeg mener nei. Jeg vet ikke hva jeg mener. Du er overtrett, Lina. Det har nok vært for meg for deg. Best at du reiser hjem og tar det med ro en tid. Å nei. Ikke send meg hjem, Arne. Du reiser hjem. Det blir best for alle. Som formann i skolestyret har jeg kalt dere hit for å avgjøre, ja, hva skal jeg si, en delikat sak.
Mest för att jag må regna mig själv för inhabil i detta spörsmål. Jag har fått en söknad från Arne Gabrielsen om att lägga ut gnostiksalm. Men vad med bedehuset? Han har antydit att sökningen till hans möter har blivit så stor att han tränger ett större lokaler. Ja, men han kan då... Jag tror vi känner redaktör Lydersens mening om vår broder Gabrielsen. Det var da ikke meningen. Omtalen deres av det evangeliske møtet lignet mer på et referat av en fotballkamp. Nei, hør nå, Olsen. De skrev jo, aftens store skåring var én frelst sjel. Ja, unnskyld, men skal vi ikke komme til saken? Ja, men vi holder oss til saken. Formannen har påpekt et alt for negativt standpunkt og partisk innstilling. Ja, men vi har kommet hit for å avgjøre... Ja, så. Vi skal ikke få uttale oss nå. Statskirken har aldri tålt konkurranse. Det vet vi, pastor. Det er vel ikke det vi skal diskutere her. Men jeg tror allikevel at vekkelser av denne art bør bedømmes som de er. Suggesjonen har en voldsom makt. Og pastoren skal ikke bruke fremmedord for å gå utenom saken. Og de, Lydersen, skal være forsiktige med å påkalle dem Herrens vrede. De kunne komme til å angre på det. Ja, ja, herr Olsen. Vi må jo alle betale for vår brøde når den tid kommer. Men hva er deres mening da, politimester? Så lenge herr Gabrielsen ikke virker forstyrrende på den alminnelige roorden, er det ingen innvendinger. Gabrielsen og presten har da samme fag. Og Gabrielsen taler glimrende. Fantastisk, pappa! Sier du det? Han fikk altså gymnastikksalen. Ja, selvfølgelig. Det settes opp plakater allerede. Terje, stikk ned på stasjonen og hent anlegg og resten av utstyret. Ja vel, Tore. Sjokoladeis. Sjokoladeis, ja. For 25 øre, ja. Det var billig, jeg tror. Vær så god, Trond. Må du hilse hjem? Ja. Hvorfor er ikke Lina med? Det vet jeg ikke. Det må du spørre han selv om. Morgen, Vibeke. Morgen. Ja? Er det tillatt å gå til en frisørdame? Har du tenkt deg på møte? Og du? Ja, hvis du skal dit, så. Da ses vi da. Kanskje. Ja, fint. Over her, kanskje? Den høyre lyskastet 10 grader opp. Ja, da, jeg kan dette nå. Ja, så spotten helt ut. Her ute. Da sier vi 10 sekunder før du setter på spotten igjen. Ja. Vær klar. Salsen ser helt ut. Her ute. Det er stikkordet mitt. Er vi rede til å ta imot ham? Ja! Dere skulle vite hvor jeg har gledet meg å komme her tilbake til dere. Og fortell om de store skarer som har fått frelsen siden jeg sist var sammen med dere.
Väckelsen bryter fram som en bölge och bryter all djävulens makt. Jag är kommet för att bringa dere fredens budskap, för att öppna deras ögon så dere kan skue in i saligheten. Om dere bara ville dela med mig den stora, varme, jublande glädje som fyller mig och spränger på här inne. Halleluja! Många delar nöler, men jag går över till han. Men varför? Varför, spör jag? Han som gav allt, allt för att rädda människorna på jorden. Lika att vi alla kunde få uppleva evigheten. Och varför nöler dere med och visar deras tack för denna stora gaven? Varför inte öppna sig för det ene förnödne? Lucka in och öra upp, kärvene! Lytt till ordet! Hör på ham! Hör på ham! Spör dig själv! Vill inte du ha fred med dig själv och dina medmänniskor? Vill inte du kvitta dig med angsten? Angsten som söker och kväl dig i det evig mas på det dagliga slit. Angsten för det okända i framtiden som ingen har känner något till. Varför stå där ute i det skrämmande mörkret? Varför vända ham ryggen? Ham som kan föra dig till lys. Ja. Men ni nöler fortsatt. Ni tror det är ingen glädje i att söka ham. Och det är ett dåre. Det är far vill. Sök ham! Sök ham! Kast åka av dere! Sök ham! Sök ham! Sök ham nu ikväll! Imorgon kan det vara för sent! Halleluja! Jag ser många jag känner här ikväll. Någon savnar jag. Många har stått emot. Men det är det fina, kära vänner. Vi kommer, vi också. Halleluja! Halleluja! De kommer också, ja. Och välkomna ska de vara. Han tog inte hänsyn till om de var skriftlärde eller ej. Halleluja! Själv de skriftlärde var välkomna. Ja. Men, och det är det märkliga, kära vänner. De skriftlärde, de kom sannolikt sist. Kom till mig, alla dere som lider. Kom till mig, säger han. Ge mig honom, och jag ska föra dig till ham. Till ham som kan ge dig fred. Till ham som kan ge dig vila. Undre! Halleluja! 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 Icke rörande! Men är du här då, Lina? Jag overvar møte. Ja, men hvorfor? Nei, jeg kom så sent, og jeg vil ikke forstyrre. Nå, hva synes du? Jeg vet ikke. Det er nesten litt uhyggelig. Jeg visste ikke at jeg hadde slik makt, Lina. Du? Ja, hva mener du? Jeg trodde ikke det var deg. Selvfølgelig var det sterkere makt tilbake. Men nå er jeg som ble brukt, Lina. Glem ikke det. Hva vil du gjøre nå? Det samme selvfølgelig. Tør du det? Hvorfor skulle du ikke tørre det? Det er ikke noe spørsmål om jeg tør eller ikke tør. Jeg må. Det kjenner jeg nå. At disse hender får kraft til. Du skjønner hva jeg mener? Ja, jeg gjør det. Du mener at dette var et klart tilfelle av suggesjon? Absolutt. Gracias.
kvinnen. Det finnes ikke noe merkverdig eller usedvanlig ved at hun reises opp og gikk. Men bortsett fra Gabrielsens noe originale behandlingsmåte. Det er vel deg. Så finnes det klare paralleller mellom den og de mer fagmessig anerkjente behandlingsmetoder. Du må skynde deg. Det er biskopen. Ja, ja. Han har vel lest morgenavisene og vil ha rapport om dette. Undre. Jeg refererer til deg, Hermansen. Mm. Din mann mener det er riktig å gripe inn nå, men han vet ikke riktig hvordan det er nå. Han har ikke gjort noe galt med predikanten. Nei, da han har ikke god tro. Men hvis han mener han er i besittelse av helbredende evner, så kan det få meget alvorlig konsekvenser. Jeg stikker inn omgivelsen på veien til kontoret. En pike som heter Vibeke, som har vært lam, jeg vet ikke. Yes, ja da, jeg har hatt oppringninger og spørsmål fra hele landet. Skulle tro den samlede norske presse ikke hadde annet å skrive om. Nei, jeg har ikke tid til det, skjønner du. Jeg sender mitt stoff til byrået. Du får få det der. Ja, måtte du. Og der hører du hvordan jeg har det. Jeg har gjort som du ba meg om. Skrevet ned det jeg observerte. Og konkludert med de årsaksforholdene jeg mener er grunnen til helbredelsen. Men hva er dette siste? Det er sitat fra to doktoravhandlinger om samme emne. Dessuten ser du jeg refererer til medisinske lærebøker med nøyaktig angivelse av avsnitt og side. Ja. Vi får bøye oss for dette da. Men det er på en måte trist. Jeg skulle så gjerne trodd på dette under. Ja da, jeg vil også gjerne tro på under. Ja, jeg skal selvfølgelig ta det inn. Uavkortet. Men du har vel ikke noe imot at jeg venter noen dager før det kommer på. Dette undre er en streng vi ennå kan spille på noen dager. Og så er tiden din for dette. Tja, jeg har jo opplag å tenke på, vet du. Gjør som du vil. Det var du som ba meg om min mening. Dessuten er jeg jo personlig engasjert i dette tilfellet, så det er vel kanskje ikke rart om det har interessert meg litt. Og? Du kommer fortsatt til å følge møtene fremover? Så sant jeg kan komme fra, så skal jeg det, ja. Sannelig, sannelig, sier dere. De samme menneskene som kaster brandstrålen mot meg og vil benekte undre. Disse vantro vil påkalle seg Herrens vrede og selv bli truffet av alt oppslukende for tærende rensende ild utsynende. Disse vantro hunder fortjener å bli stenet. Men ingen sier dere, ingen makt klarer å stanse meg. Disse simple aviskriverier skremmer ikke meg. For jeg vet at han står ved min side. Se selv, kjære brødre og søstre. Her er beviset for undre han sendte oss. Gjentatt og gjentatt, fullt vis på amen, og jeg har gjentatt og gjentatt at jeg klarer ikke dette alene. Her har vi et lysanlegg til flere tusen kroner, og så kan jeg ikke få såpass som fullt vis på amen. Jeg må ha hjelp. Jeg kan ikke gjøre undre. Du også. Vi må sette å komme oss bort herfra. Forsøk å tilgi ham, Tore.
Jeg tror at grunnen til hans merkelige oppførsel er at han ikke har helbredet noen siden Vibeke. Du blør. Jeg sier opp. Men hva med oss andre da? Må i alle fall vente til vi får en ny lysmester. Han har det ikke lett. Forsøk å tilgi ham, Tore. Vi må alle lære å tilgi hverandre. Når alt i livet synes deg så grått og trist, da er det som at allting blir til lys. Du hører stemme juble, det er ganske visst. Du fant ham så sterk og god. Så kom vi med oss nå, vi skal sammen gå. Mange ting som knuger deg, men det er en som alltid viser vei. Blir du med oss, så vet du at du finner frem til han som har for deg et hjem. Ja. Nå, om dere visste hvor deilig det er å slappe av meg hjemme hos dere. Jeg kjenner det faktisk som et annet hjem. Ikke bråk sånn, Trond. Nå, kjære, det gjør deg ingenting. Så takk. Kjære Libeck. Ja, det må da bli trett. Så mange møter de leder hver uke. Å, jeg har god hjelp. Og Vibeke er en av mine beste støtter. Dessuten er hun velsignet med en vidunderlig sangstemme. Nå har vi sunget inn noen plater på engelsk. Og jeg har solo. Nei, sier du det, Vibeke? Ja, hvordan går det egentlig med platesalget? Kan dere konkurrere med de verdslige grammofonplatene? Salget har vært enormt i det siste. Vi har blitt velsignet med mange penger til vårt store arbeide. Og hvordan står det til med fru Gabrielsen? Ikke så godt. Håper vi får se det på møten snart, da. Det håper vi alle, fru Sagen. Det håper vi alle. Hun orker ikke så meget, men hun er utrolig tapp. Det synes jeg du også er, Arne. Som ikke er redd for å trosse alle de onde menneskene som vil hindre deg i den apostelgjerning. Så Vibeke. Jo, du er stor, Arne. Se bare på de skikanøse avisartiklene om deg. Nesten hver dag det siste. Du gjør ingenting for å stanse dem. Doktor Hermansen og likesinnene kan være så kloke og skolerte de bare vil. Men den hellige skrift, den hellige bok, kan ikke komme ut nå. Stor straffedom vil komme over deres hoder, hvis de fortsatt trosser hans store bud. Ta nok feil, doktor. Jeg er å bli fortapt. Jeg er så trøtt, doktor. Det er jo derfor vi skal sende dem bort, så de kan få hvile. Jeg får jo ikke sove. Jeg er trøtt av hvile. Det er som broder Gabrielsen sier. Dette er straffen som kommer over meg. Ja, de vil da gjerne bli frisk og kjekk i en bakke, ikke sant? Det mangler troen. Og hvis jeg bare trodde at jeg ville bli frisk igjen. Som broder Gabrielsen sier. Jeg... Hør! Det er bare noen ubetenksomme ungdommer. Pedersen, noen desperate ungdommer med fakler kommer ned til deg. Det er sant. De har nettopp kastet inn vinduene hos meg. Jeg skal ringe politika. Et øyeblikk. Bakke, ta det nå med ro. Nej,
Hør nå, brandmester, jeg vil ikke spøke med slikt. Hvis du hadde den utsikten jeg har nå, så... Nei, men hør nå, du har anledning til å sette alle tiders verdensrekord. Jo, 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 du kan være til stede i det branden bryter ut. Jeg er en alminnelig mann av folk, og ingen skriftlærer. Men det vet jeg, at jeg har ikke lov til å arrestere meg uten grunn. Jeg er ikke arrestert, men Gabrielsen. Vi ønsker bare å stille dem en del spørsmål. Vi har grunn til å tro at de har oppfordret i denne demonstrasjonen. De, politimester, lytter til Antikrist onde tunge. Dette er en bakvaskelse av min person. Jeg som er en av hans utvalgte. Sitt ned deg, Gabrielsen. Og prøv å ta litt roligere. En del medlemmer av deres orkester var med i demonstrasjonen. Er det ikke så? Jo, det stemmer. De er sterke i troen. I rettferdig harme demonstrerte de mot Antikrist. Dette er en meget alvorlig affære, Gabrielsen. Det er forvoldt skade på annenmanns eiendom. Og jeg skal betale multene foreleggende skaden. Det skal ikke stå på penger. De tar vel sjekk. Hvor mye blir det? De får deponere 1000 kroner foreløpig. Så får vi komme tilbake til det. Arbeider du nå igjen? Du overanstrenger deg på denne måten. Jeg gjør jo nesten ingenting. Du gjør en masse. Jeg kunne ikke få noe bedre sekretær enn deg. Og jeg må ha en som ordner opp for meg bak kulissene. Og foran kulissene, som du kaller det, trenger du meg ikke lenger. Selvfølgelig gjør det, men akkurat nå så... Akkurat nå passer det bedre å lyve på meg enn sykdom. Hva våger du? Du må være overanstrengt. Jeg kaller det å lyve. Her er brever som du må svare på. En mor som ber for sin lille gutt som har poliomyelitt. Jeg går og legger meg. God natt. Hjelp meg. Jeg er redd det blir for sterke for meg. Send meg guldet til, så blir det lettere å kjempe mot Antikrist. Når du har gitt meg helbredende evner, må du sende meg flere undre. Hvis de tviler på meg, tviler de på deg også. Lov å snakke med deg, Frode Gabrielsen. Er det deg da, Bakke? Så sent på kvelden? Ja. Ja, vi skal snakke sammen. Ja. Vi skal be sammen. Ja. Du får ta deg, Hatten. Kom, kom, kom.
Hva er sykdom, venner? Jo, det skal jeg fortelle dere. Sykdom, det er vantro. Sykdom, det er straff. Ja. Ja, sykdom, det er straff. For at vi har mistet troen på ham. Tror dere at plaster kan hjelpe dere mot hans straff? Nei! Tror dere virkelig at tabletter kan helbrede deres mistro til ham? Tror du at en doktor kan bane veien for deg til saligheten? Nei! Sett din lit til ham! Vær sterk i troen! Bønnens makt er stor. Den overvinner alt. Søk ham! Søk ikke lege, for da tviler du. Og tviler du, blir du aldri frisk. Du er fortapt, og du går undergangen i møte. Har dere hørt om Antikrist? Hvem er det, tror dere? Det er ikke den stakkars tviler som ikke er sterk nok i tillit til ham. Nei. Antikrist, mine venner. Det er medisinmennene. De som kaller seg for leger. Ved den som står imot. Ved den som tviler. Ved den som ikke tar imot. Søk lindring hos ham. Men søk ikke ham som den siste utvei. Søk ham først, og du vil oppdage at du ikke trenger noen annen utvei. For veien til sunnhet og styrke går gjennom ham. Bare vi har tillit til ham. Ingen doktor kan gi deg frels, og ingen doktor kan gi deg styrke. Bare de som tror. Ikke bare ukristelig, men det er direkte forbrytersk å motarbeide vår store forkynner. De som prest skulle gå foran i kampen for det eneste nødvendige, det synes mange av oss de ikke har gjort. Og at jeg har en notorisk gudsfornekter som dr. Hermansen hos dem som leieboer, har mange av oss sett på med bekymring. Hvem er det fra? Ja, det er selvfølgelig anonymt. Det er undertegnet et sognebarn. Nå? Hvordan var det på møtet i går? Jo, jeg fikk meg en ny titel. Antikrist. Personlig. Det er forferdelig å sitte hjelpeløs og se på disse helbredelsesorgiene. Nei. Jeg skal ta den. Nå må vi gjøre sånn. Dette er uhyggelig. Ja, det vi trenger er en forening til menneskenes beskyttelse. Ja. Ja, han kom akkurat inn. Hva er det de sier? Ja, ja vel.
Det var fra politiet. De bare kom ned til havnen med en gang. De har funnet en druknet mann. Jeg har vært i tvil om det ville være riktig å tale om dette her i kirken. Men jeg mener det er på tide at jeg tar et klart og utvetydig standpunkt. Alle vi som er her i kirken i dag vet hva som hendte den ulykkelige mannen. Selvmord fordømmes i den hellige skrift. Livet og døden hører Herren til, og vi må bøye oss for det. Men, og nå vet jeg at noen vil være uenig med meg. Der finnes unnskyldninger. Der finnes sjelenød som et enkelt menneske ikke kan bære. Og der finnes tilgivelse for det. Gudskjelov. Kirken kan ikke, vil ikke, behøver ikke ty til sensasjonelle metoder for å forkynne evangeliet. Kirkens oppgave er å samle. Men oppgaven går lenger, etter min mening. Kirkens oppgave er også advare. Jeg vil advare mot en forkynner som uten blussel setter seg som dommer over mennesker som utøver sin gjerning etter beste skjønn, og i full samstemmighet med vår kristne etikk. Det tilligger ikke oss å dømme, men det må være oss tillatt å si fra når vi føler at selve grunnlaget for menneskelighet og kristenplikt rokkes. Venner, vi har en mann her i kveld som ikke tror på antikrist, men som søker den eneste som virkelig kan helbrede. Denne vår bror har vært lam i 20 år etter en arbeidsulykke. Kjære brødre og søstre, la oss samle oss i bønn for denne mannen. Ja! La oss rope på ham som stillet stormen. Bød blind og se! Ja! Og lam og gå! Ja! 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 La oss rope på ham! La oss rope på ham! Gi meg hånden, og jeg skal føre deg til ham, som kan gi deg frelse. Kom! Halleluja! Halleluja! Men kom da! Tviler du nu? Er du fortapt? Halleluja! Halleluja! Hjelp ham, brødre! Ja! Halleluja! Halleluja! Vis din tro! Tro! Som ikke vil tro! Du er fortapt! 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 Det er din skyld. Så, det er der jeg har deg. Du som skulle være min støtte. Du har da visst søkt støtte andre steder. Og fått det. Du er ganske enkelt sjalu.
Sjalu på en ung pike som er grepet av min forkynnelse. Din forkynnelse? Ikke narr deg selv. Ja, men hva skal jeg gjøre da, Lina? Når de kommer til meg med sine plager. Jeg kan ikke svikte alle disse menneskene som stoler på meg. Men hvordan kan du være så blind da? Du er en stor forkynner. Det er ingen som vil ta fra deg. Men du har ikke helbredende makt. Men hva med Vibeke? Du så deg under det selv. Ja. Men det har ikke vært noe under siden hennes. Hvorfor må du reise nå? Du kan ha ventet til rettssaken er over. Politiet ringte i dag. De vil at jeg skal avgi forklaring. Men det kan du da gjøre. Du tror da ikke... Tror du ikke at jeg har forvoldt et menneskes død? Så vidt jeg har oppfattet, herr Gabrielsen, så var de fullstendig uvitende om at den ulykkelige mannen allerede på forhånd var syk. Syk? Ja, hva menes med sykdom? Mannen trengte hjelp. Og det mener de han fikk? Jeg mener at hjelp kan være så mangt. Bakker døde! Og vet de hvordan han har det nå? Nei. Nei, nei. Men det vet kanskje de. La oss gå over til tilfelle nummer 7. Herr Sæther, er De helt sikre på at herr Gabrielsen brukte ordet helbrede? De kan trygt svare, herr Sæther. Ja, jo. Han sa, jeg husker helt tydelig, han ba meg komme på møte. Så skulle han helbrede meg, sa han. Sa de helbrede? Ja, kanskje. Jeg husker ikke. Har det noen betydning da? Jeg prøver å huske nøyaktig hva de sa. Har de brukt ordet helbrede, kan aktor få det til å bety medisinsk behandling. Og da står de svagt overfor kvaksalvloven. Nei, jeg sa ikke helbrede. Jeg sa jeg skulle hjelpe ham. Herr dommer, hjelp til stede. Før jeg eventuelt tar protesten til følge, vil jeg gjerne vite aktors mening med den eksaminasjonen. Det jeg vil frem til er at tiltalte forsøksvis benytter en metode som kan ses som et alternativ til en vanlig medisinsk behandling. Og at han derfor kan bli straffet etter kvaksalverloven. Protesten tas ikke til følge. Må jeg da få be om mitt neste vittne, herr redaktør Lydersen. De har jo vært til stede på mange av de møtene som tiltalte har arrangert. Ja. Og de er redaktør av Dagens Nytt. Det stemmer, ja. Jeg leser i deres avis av 24. august. Jeg siterer. Og Gabrielsen fortsatte. Tror noen at plaster kan hjelpe mot hans straff? Og tror dere at tabletter kan helbrede deres mistro til ham? Er dette og det som står videre ordrett referert? Vel, jeg har mitt eget personlige stemografisystem. Noen kråket her som bare jeg selv forstår. I denne aktuelle artikkelen har jeg nok i mine kommentarer muligens ikke kunnet unngå å gi uttrykk for mitt personlige syn. Og da kanskje litt vel subjektivt. Men når det gjelder referat av det som ble sagt fra talerstolen, er det en ordrett gjengivelse. Jeg hadde en egen liten glede av det. Hvis ikke tilhørende kan forholde seg rolige, blir jeg nødt til å få salen ryddet. Ja, unnskyld. Men for å bevise, så har jeg her mine notater fra dette møtet. Så hvis nu dommeren kunne få avisen, så skal jeg lese, og så får vi jo se. Nå skal vi se. Ja. Tror du at en doktor kan bane veien for deg til saligheten? Har dere hørt om antikrist? Hvem er det, tror dere? Vil vitne være vennlig å snakke litt høyere?
Nej, antikristvänner, det är medicinmännen. De som kallar sig läger. Jaha. Och så sjukdomar, straff. Ja. Men här. Sök icke läge, för där tvilar du. Och tvilar du blir du inte frisk. Men tror du kan han hjälpa mig till att helbreda dig, ellers är du förtappt. Detta skrek han, så jag satte två utropstecken. Tack, det var allt. Och icke något att tacka för. Då vill jag gärna ha mitt nästa vittne, doktor Hermansen. Så vitt jag har förstått, doktor Hermansen, så är de icke i tvil om att patienten tog sitt liv på grund av den påverkning han var utsatt för av tilltalte. Riktigt. Jag är icke i tvil om att patienten blev drevet till självmord av tilltalte. Ja, det är sant. Jag var lam om en år och nu står jag här. Det är hans skyld. Vad menar ni med hans? Vår herre eller Gabrielsen? Vill ni fortälla oss deras historia, fröken Sagen? För omkring 4 år sedan skulle min familj och jag resa på fjället. Vi hade en hytte. Det var min mor som körde. Vad menar du om detta då? Gripende vittnesbörd av Vibeke Sagen. Det är fantastiskt vad aviser kan få sig till att skriva. Se. Jag tror du han blir dömt? Han må bli dömt. Det är farligt hvis en sån man släpper fri. Han overvurderer sine evner, hvis han sier at tro kan erstatte medisiner. Men mener du at aktoratet har noe å feire med? Han kan ikke slippe unna denne gangen. Og forsvaret kan ikke se at det foreligger noe som helst bevis for aktoratets påstand, og mener at herr Arne Gabrielsen blir å frifinne. Da aktoren en sluttreplikk. Nei. Saken tas upp till doms. Ja, en upplagd sak, men hur många år kvar? Ja, du skulle vinna insulinsaken i Sverige. Föräldrarna nekte gutten sin insulin. Han dödade. Det blev dömt. Föräldrarna, ja. Predikanten blev frikänd. Låt mig vara i fred. Ursäkta, fru Gabrielsen, får jag ställa med ett par spörsmål? Jag kan bara säga att min man har alltid handlat i bästa mening. De menar deras man blir frifunnet. Fru Gabrielsen. Hvis de blir allvarligt syk, vill de då söka läge? Ja, det vill jag. Det är för idiotisk. Tror jag verkligen att han kan erstatta penicillin, euromycin? Apotekerna vill ju gå på kurs. Vi gick helt over till helbredelse med bön. Eller minst har vi kvacksalverloven. På grund av bevisets stilling blir anklagade Arne Gabrielsen och frifinne. Du säger det, Arne. Nej. Du blev ju frikänd. Om de ville döma mig. Jag var en hämnakra, antikrist. Jag rädd mig. Jag skrämt av den makt att vara beskyttet av ham. Jag var en anklag mot ham, och det kan jag inte finna mig i. Men du så att rättfärdigheten måste ske fylldest.
Igjen et klart bevis på at han beskytter sine. Å nei, det er ikke så lett å knekke sannheten. Jeg så at en verdslig domstol måtte frikjenne meg. Frifunnet for hva? Frifunnet for å bruke evangeliet til helbredelse og trøst. Du kjører fort. Du trenger ikke kjøre så fort. Slapp av, Vibeke. Med oss er det ingen fare. Er du all right? Jens. Enda et under. Hva er dette? Herren bevar meg, jeg er skadet. Vi må skynde oss å be. Ja. Jeg blør. Jeg må be. Ja, så stanser han blod. Ja, så får jeg bevis for at jeg er hans utvalgte. Hør! Jeg er din tjener. Hjelp meg! Gi meg nå din styrke, så kan få blodet til å stoppe. Vis nå at jeg er den ene utvalgte som tjener deg. Så mye takk må du da vise meg. Jeg som går ut blant alt folk og bekynner ditt ord. Jeg som gjennom den store miskunnighet har brakt frelse og håp til tusener. Jeg som har fått tusener til å fatte storheten i ditt ord. Syndene! Syndene! Vis om din storhet! Hjelp! Du må få til legen. Du må starte blodet. Har han fått sjokk? Nei, du må ikke forstyrre. Hold dem vekk. Hold dem vekk. Men jeg er en av dine, stansblodet. Men det haster. Hjelp meg, jeg får blør. Er det ingen som kan hjelpe meg? Er det ingen som kan? Lina! Lina! Jeg må til legen. Kjør meg på sykehus fort! Lina! Han vil selv på sykehus! Lina! Lege! Sykehus! Fort! Lege! Lina! Kom her nå! Fort! Sånn ja! Kom, bli med vi også! Rolig nå, Gabrielsen. Hvor er jeg? På fylkessykehuset. Hæ? Hva gjør de her? Jeg har nettopp sydd inn et sår i pannen deres. Det var tilfeldigvis min vakt. Så forsiktig. Såret er ganske stort. Hele 8 sting. Stanset i blodet. Ja, det var ikke noe problem. Bare ta det med ro et par dager, så blir det helt kjekk igjen. Han sviktet meg. Hans egen tro tjener. Vår Herre svikter aldri. Det vet jeg som hver dag står mellom liv og død. Jeg skal varsle deres kone. Skjer ikke under, da? Kommer han på hva du mener med under? Under skjer hver dag.